SoundHound en genial applikasjon for deg som for eksempel har hørt en sang på radioen, og så, hva heter den låten igjen da hvis du skal gå ut og kjøpe den? SoundHound rett og slett en applikasjon som kjenner igjen musikk for deg når den blir spilt, og forteller deg hva, hvilken gruppeartist og hva sangen heter. La oss gjøre et forsøk her nå. Jeg starter en musikklåt. Så trykker jeg på Tap Here. Da tar den opp deler av musikken. Og det var ikke mye han trengte for å finne ut at dette her var alt jeg trenger med Oslo S. Så da kan man høre sangen fortløpende fra YouTube for eksempel. Og så kan man laste ned og kjøpe den fra iTunes hvis man ønsker det, og så videre. Og så en programvare som kjenner igjen forskjellig musikk. Man kan også velge at man søker på forskjellig musikk for å finne hvilke låter forskjell har. Men først og fremst en enkel, grei applikasjon som kjenner igjen det du skal gjøre. Du rett og slett bare trykker på Tap Here mens du hører på en musikksnutt på radioen. I løpet av veldig kort tid så vil den fortelle deg hvilken sang det er. Det funker bedre på engelsk enn på norsk, men som du så her, han finner også norske låter. Vær klar over at du trenger datatrafikk tilkoblet på mobiltelefonen for at den her skal fungere.